Piyada. Nå var det tok på bakken faktisk. Rått. Voksen, ganske ikke så veldig stor. Her er det. Nebbe knakk veldig lett, men nummer tre er nå lang, så startet å gå rett ned der. Jeg startet for 5 minutter siden. Kom opp her da, altså. Plutselig så satt den på bakken her. Årets første solsugel. Endelig skulle jeg lykkes, altså. Åh, det er partihjørn. Det er mulig. Netta fra treet der, sånn. Hadde ikke sjans. Prøv å gå retningen tilbake og se om man finner hjem, da. Ja, høna, tror jeg. Ja. Ja da! Da er hun, ja. Ja. Da er hun, ja. Ja, da er hun, ja. Borte er faktisk. Men det er kjepa her at jeg har hatt opp 10 år så siden akkurat her. Så det var sånn
Når jeg hørte vingerslagene der, fikk jeg litt ro. Ja. Var det fangst da? Og dessverre ikke noen kylling, nei. Du skulle ha fått fløgge her, vet du. Du skulle ha fått fløgge her, ja. Ja. Faen! Satan drikker, ja.